Det som er viktig når man filosoferer, eller det som er vanlig, det er å ta utgangspunkt i en allmenn sannhet, noe de fleste tar for gitt. Og så stiller man seg spørsmålet, er det egentlig sånn? Det er, veldig, det er ofte starten på en filosofisk undersøkelse. Og så er denne undersøkelsen, den ender gjerne med at du må besvare noen typiske filosofiske spørsmål. For å komme til bunns i problemstillingen, så må du besvare for eksempel spørsmålet, hva er frihet, eller hva er lykke? Og det som gjør disse spørsmålene filosofiske, er jo at det ikke finnes noen fasitsvar på dem. Du kan ikke slå opp i en ordbok for å finne svaret, du kan ikke bare peke på et eller annet i verden og se, ja, sånn er det. Man må tenke og reflektere for å komme frem til svar på disse spørsmålene da. Når man tenker filosofisk, så prøver man å tenke klart om de helt grunnleggende delene av livet og av verden. Filosofi handler ikke om detaljene, men det handler om å få grep om liksom, hovedstrukturene da, i verden. Og for å kunne på å si, skjønne verdien av det da, og viktigheten av filosofi, så tror jeg man må skjønne at disse hovedspørsmålene her da, om verden vår, er ting vi faktisk ikke har noe veldig godt svar på. Vi vet ikke egentlig så veldig godt hva tid er, eller hva rom er, eller hva bevissthet er, eller hvor frie vi mennesker er, eller hva som egentlig kjennetegner et godt liv. De fleste av oss har tanker om at noen liv er bedre enn andre, vi vil heller ha en slik fremtid enn en slik fremtid. Men hva er målestokken da, som vi bruker for å måle hva som er bra og hva som er dårlig? Det er det mange teorier om, men vi vet egentlig ikke. Og disse store spørsmålene her, da, de er det veldig viktige å få svar på. Det er veldig mye som står og faller på hvordan vi besvarer dem. Så det å tenke filosofisk da, handler om å prøve å se litt bort fra detaljene, og prøve å finne ut av om man klarer å virkelig fatte og få grep om hovedstrukturen på det man tenker på. En profesjonell filosof er en som jobber med filosofi, som har filosofi som jobb. Og det høres jo kanskje på en måte litt rart ut å gå på jobb klokken 9 på morgenen, og liksom gå hjem klokken 4 og ha jobbet med filosofi hele dagen. Men det handler jo nettopp om å prøve å tenke veldig systematisk og klart om disse spørsmålene, og bidra til den store, på å si, internasjonale og historiske debatten om disse spørsmålene. Så noen jobber da med filosofi-historie, altså om hva som er blitt tenkt før argumentet fra tidligere. Noen jobber med debattene som pågår nå innenfor filosofi, og noen jobber også med å anvende filosofiske teorier til konkrete spørsmål, sånn som bioteknologi for eksempel, eller et hvert annet samfunnsspørsmål. Så og det er en veldig viktig jobb å gjøre. For det første, disse grunnstrukturene ved verden da, har mye å si for hvordan vi skal tenke om enkeltsaker. Og et spørsmål for eksempel om bioteknologi, så er det spørsmål, har liv verdi? Hvorfor har det verdi? Hva er målet vi skal til? Uansett hva slags standpunkt man har til de tingene, så bygger det, enten man vet eller ikke, på et filosofisk spørsmål. Mange filosofer er ansatt på et universitet og jobber som førsteamanuensis eller professor i filosofi. Og da driver man med forskning, skriver gjerne artikler i vitenskapelige tidsskrifter, underviser elever. Ofte er forskere veldig spesialiserte. De jobber med et veldig lite fagfelt, og fordi de er så spesialiserte, kan det lett bli litt uforståelig for utenforstående, for allmennheten. Men da har man en annen type filosofer som jobber i andre yrker, kanskje friere yrker, som skriver og foreleser, og jeg vil selv regne meg i denne gruppen, men rettet da mot allmennheten. Men fortsatt med utgangspunkt i filosofiske spørsmål.